Ok, back to games. Det er bare gjessekyllingene. Se, så hyggelig. Og de dør alldeles ikke av å komme i vann. Så hva som har skjedd med den kyllingen der oppe? Men kan du komme og kikke nå? Dette er et sverd. Det vil du ikke komme for. Dette er ikke en... dette er ikke seeds. Hallo, og nå skal vi reise til fjorden. Og de som ikke har vært ute og reist med denne jernbanen, og ikke aner hvor lang den er, for han er ned og et stykke der og reiser den. De skal få være med på en sånn tur. Kan vi se, det bråker denne her. Den bråker som jeg skal prøve å snakke inn i mikrofonen. Og blir det natt eller et eller annet i tillegg? Nei, jeg tror ikke det. Here we go. Her reiser vi først gjennom de fjellene som ligger rett ved siden av Forvik, og som vi ikke gikk gjennom første gangen vi skulle finne fram til fjorden. Vi skulle finne fram til Vestlandet, som er på Vestlandet. Og hva var det? Jo, nå går det så fort her at det rekker ikke å kjønke. Men det gjorde det. Ja. Men vi bryr oss ikke om det. Det er ikke farlig. Så skal vi se. Så kommer vi til fremdeles gjennom disse fjellene som er alldeles ikke gikk når vi skulle finne fjorden. For da gikk vi gjennom skogen og ned til havet. Og så seilte vi på havet. Og så seilte vi på havet i det uendelige. Og så videre. Sånn det gamle jeg har tjunket det helt fint. Her nå går vi unna her, og vi har nettopp startet hele maskinen. Det heter ikke å starte opp. Ok? Det heter virkelig ikke å starte opp. Det heter å starte. Og det heter ikke å ende opp. For det er ingenting som heter å ende eller starte ned. Ja? Det heter bare starte og slutte. Stopp, eller ikke en oppende. Nå skal jeg gå til oppenden. Det er noe helt annet. Så skal vi se. Her kommer vi igjennom bjørkeskogen, som ligger forut for Nauwa. Nå kjører vi en utkjanket verden. Og her ligger oransjehuset. Og det der greiene der, det kommer tilbake etter hvert. Hvis vi kikker etter, så kan vi se at det er noen aldri så små forekomster av lava under der. Vi reiser videre. Det tar 11 minutter dette her å reise helt til fjorden. Så vi kommer til å måtte sove på veien. Og jeg er slett ikke sikker på hvor langt på dagen det er, men det kan jeg egentlig ikke mørke, men det gidder jeg ikke. Når vi kommer ned til fjorden, så skal vi ta og fikse opp den øksa. Og så skal vi se om vi kan klare å gi det sverde Sharpness 3. Det hadde vært veldig kjekt for et sverd å ha Sharpness. Når vi nå har kommet til den situasjonen at disse sverdene har blitt mindre effektive enn det de var før. Sånn at jeg bare blir forvirret hver gang jeg ser mer enn en kryper av gangen. Her reiser vi igjennom spruce-skogen som er bak bjørkeskogen, som var bak fjellene som ligger ved Forvik. Og der kommer til enda en liten bjørkeskog. En ganske, ganske idylliske liten bjørkeskog som vi slipper å se så mye av fordi at vi har gravd oss ned i landet i en endeløse jernbanelinje som går inn i mer bjørkeskog etterpå. Og nå skal du se, så går den rett inn i fjellet, mens bjørkene på toppen står og lever seg ut og kikker på seg der. Lite for oss. Så skal vi se, her var det enda en... Men dette er den lille tunnelen. Dette er veldig liten tunnel. Og enda har vi bare vært innom en av bosetningene.
Når den gjør et sånn en vrups, så var det for at ikke vi skulle ha jernbanen rett over den biten av vinden. Sånn at hvis vi nå var så uheldige at vi stoppte der og måtte gå ut, så ville vi ikke bare dette ned fra jernbanelinjen, men dette 700 meter bums rett ned i lavaen. Og det er vondt. Og her er den... Det sporskiftestasjonen, den er stygge som juling, men her går det faktisk an å passere to tog samtidig. Hvordan og det skulle gå til? Jo, for der kan jeg faktisk parkere en vogn som skal den ene veien, og så kan jeg kjøre en vogn som skal den andre veien, for eksempel en vogn med kister. Det har vi ikke prøvd enda. Å sende en kistevogn foran oss, og så se om vi får den til å komme fram, om vi kommer bak med en vanlig vogn. Fordi at hvis du treffer en vogn som er foran, så skal den i teorien, så er det i de aller fleste tilfellene av praksis også, føre til at den vognen som du sitter i, den går hjem igjen, altså tilbake, den går bakover, og så må du hoppe av og springe etter den, og sier, «Øy, her er jeg! Stopp, stopp, stopp!» Og det er kjærlig, da gjør det meg. Ok, her var det nok en lang tunnel, og disse tunnelene er med for at jeg skulle spare gull til power rails, og det gjorde jeg faktisk, og her har vi nok, dette er... I dag er jeg sene. Man pleier ikke å være sånn når jeg kommer kjørende. Se her. Hoho, der er det et halvt hus. Her har vi da dette en dagbord. Her skal vi sove. Så her skal vi hoppe av der. Som dere ser, det er ikke noen håler i dagbord. Og vi har fremdeles ikke fanget noen som helst slags monsteret nede i den teite monsterfella. Men ok, vi skal sove. Vi kan gå ned og sove med, så får vi... Dette er Svartskog stasjon. Og her er... Den er faktisk... den er veldig forsiggjort. Her har vi gjort masse arbeid. Og det er her alle... Skal vi se. Det er her alle... Nesten alle diamantene. Nesten 3 stacks med diamanter har vi her. Det var det. Nå sover vi. Så skal vi ta toget videre når vi har våknet. Vi tar, den skal vi ikke ha med oss, den skal stå her. Vi skal ta morgentoget videre fra Svartskog stasjon. Og der er vogna vår, og da kjører vi rett inn i en haug. Og nå... Ok, her er Svartskogen. Her er det Dark Oak, og Dark Oak, og Dark Oak. Og her går det an å gå på trekronene bortover i det uendelige, som om det var... skyer, hvis noen går på skyer. Nei, se der! Her er det virkelig seine junking. Skal vi se, kjørte vi forbi noe? Nei, der! Der ligger det lille huset. Det lille huset med lianer på. Ligger der, og så kommer vi til de store sumper. Og nedi der er det også sånn sein junking. Den blir ikke egentlig ganske nervøs her, fordi at en gang i tiden så fikk World House, som ikke gikk vekk igjen, så måtte jeg hive hele verden. Jeg kunne aldri spille i det lenger. Mer. Det var bare kjempefrustrerende å ha et digert firkant av hål. Midt i verden sin som man aldri kunne gjøre, hvis man kom ned i det, så kunne man aldri opp igjen. Og de overtroiske menneskene sa at hvis du kommer ned i et vannhål, så kommer du aldri ut i det hele tatt. Du kommer Minecraft til å være sånn bestandig, at du står fast ned i et vannhål, så må du slette hele Minecraft-profilen din, og så må du lage en ny. Det var liksom, det skremte meg.
Skal vi se, her er det hål under der, og det var nothing to see her, så det var der. Her er det to see. Her skal vi ikke bare kjøre videre. Nå har det tjanket seg bak det, og vi er fremdeles i de store sumpene. Her kunne vi egentlig sette oss opp, opp på jernbanelinja og vente til slimen kommer frem, og så skjuter slimen ut i hodet og går ned og henter de etterpå. Men jeg er ikke så sikker på om det er så effektivt som jeg forestiller meg. Her borte ligger da sumphuset, og bort til høyre her for sumphuset, der ligger det stedet hvor jeg snudde den gangen som jeg reiste ifra fjorden mot Forevik uten å bruke båt for første gang. Da hadde jeg et sted borti her, da jeg snudde og begynte å gå etter kompasset. Men dette er da jernbanelinjer som går fra sumphuset til pepperkakehuset. Pepperkakehuset ligger da bare i utkanten av Nebbefjorden. Det er en tunnel imellom, og når en er for eksempel oppe i fjellhuset, så kan en se ned pepperkakehuset, og det ligger på den andre siden av det fjellet som fjellhuset er. Sånn er geografien her i denne verden, og her kom, og ikke treffe han her, takk. Det var veldig snilt, det var veldig snilt. Her kjører vi, og det blir en litt lang episode fordi at jeg nå skal, så vidt jeg vet, for første gang skal kjøre hele denne strekningen. Men dere får jo bare delvis se han da, i og med at det kjønkes så seg. Det er gammel verkt med dette her. Det er nettopp å starte maskinen, tror jeg. Her ligger pepperkakehuset og pepperkaketårnet. Og det, da er det ikke langt til fjellhuset som ligger oppe bak de der bjørkene der. Så skal vi starte. Ja, det gjorde vi visst. Så skal vi starte på den siste delen av turen. Og den er altså så vidt interessant nok, men den har man reist mange ganger før. Den er ikke så ny. Men man har vel aldri reist alt på en gang. Der borte er fotballstasjonen. Det er Tore Håkon stadion som ligger her. Der og der oppe er fjellhuset. Der skal vi ikke dra nå. Men vi skal dra ned til... Hallo du villager, vi skal først dra forbi det revolusjonerende veksthuset som ligger der med planting i tre etasjer. Og så skal vi se videre bort, litt grann bort her, sånn. Sånn, så kommer vi på den siste biten. Forbi veksthuset i tre etasjer, der bort ligger villagen. Her kan vi se trehuset som lå nede ved fjorden, og så kommer vi frem der hvor vi skulle, og hoppsa den ut. Det var den. Skal vi se. Der var det også en kykling. Og der borte var det en liten rømte kanin. Hvor alle kaninene blitt av, der var det noen av de, ja. Det var da godt det da. Jo, det er mange kaniner ennå. Nå skal vi gå ned i, der står det lille juletreet enda her, og der er snø på tak og alt det der greiene der. Her skal, skal vi se, ja, men vi må ha diamonds, hvis vi, jeg håper vi har diamonds her nede, man, ikke det, det skulle ikke være der. Der er diamonds der. Men vi må ha diamonds hvis vi skal klare å reparere noen ting som helst. Skal vi se. Dette blir spennende. Vi tar altså øksa. Og så tar vi... Det må vi ha en til. Der er den. Brakt tilbake til Unbreaking 3 og Efficiency 4. Nå er det blitt en flott øks, og så skal vi se om vi har mistet, vi har mistet noen leveler. Så skal vi forsøke å gjøre noe med det
Knockback. Smite, knockback. Men hvor er det ordentlige sverdet henne? Har hun lagt igjen det? Det jeg liker ikke Bane of Anthropos, og jeg liker ikke, men Unbreaking 3 er bra, og Knockback 2 er ok. Altså, det kan vi ta. Og så kan vi prøve å se om den boka går sammen med. Og bok. Men enchantment kost 2. Ja, vi får prøve da. Den fikk ikke noe sharpness, den. Nei, fikk ikke noe sharpness. Det var bare tull, den boken forsvant. Ja, ja. Vi får se hvordan den virker i praksis da. Vi skal se om. Kanskje vi skal ta denne med oss hjem. Går det an å hogge den opp liksom, og så bare ta den med seg? Hvordan er det? Kan vi ta sjansen på det? Vi gjør det. Ja. Ja, ja, den er like hele. Ok, ok, ok. Da har vi altså funnet ut at det er sharpness-greier. Den virker annerledes enn jeg trodde. Den tok noen... Men han tok jo noen leveler da. Men... Sharpness? Han tok ikke noen sharpness i den båten og fått årer. Det har vi ikke prøvd enda, men vi får gjøre det en annen gang. Tror du vi trenger red wool til denne, til dette store tårnet vi skal bygge? Det kan være. Vi trenger i hvert fall den øksa for å lage en masse med. Vi trenger i hvert fall øksa for å lage en masse med tre, med trær og ting. Og så er det ingenting her vi egentlig trenger. Looting 3. Den, vet du hva, den skal vi ta med hjem. Jeg er ikke sikker på hva det er. Unbreaking 3. Looting 3. Vanvittig mye sverd som har vært... Den har bare knockback 2. Det er liksom det den har. Den skulle vært kjørt i sharpness... Den skulle vært kjørt i sharpness-boka. Ja, vi får ta alle disse sverdene med oss. Og så sier vi at det var denne episoden, og så skal jeg reise hjem alene. Det kan ikke alltid ha med seg folk på toget. Ha det bra så lenge.